Velkommen. Vi skal ta lære å kjenne de nordiske børsene litt bedre. For det er jo så at her i Norden så har vi fire land som er ganske like på mange sett. Men det fins kortsiktig visse forskjeller som man faktisk då kan nytte som investerere. Og Med meg har jeg min norske kollega Roger Berntsen. Hvordan er det like med deg, Roger? Ja, Veldig bra. Så nå er jeg klar for å, å, å dele litt kunnskap i alle fall. fra et analytisk ståsted uh, angående dagens tema. Jo, men du, Det er det vi ser fram imot. Om vi så her, Roger, de nordiske børsene Visst er de ganske like men det det også? Ja, først og fremst er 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 altså, er jo jo viktig. Vi vi heldige her i i Norden. Altså, de de fire landene som vi er involvert i, i, i Nordnet, de er veldig like på mange mulige områder. men først og fremst så, så er det uh, fire land som uh, også. Hvor, som er trippel A-rata. trippel Det betyr at det er god forutsetning for privat kap kapital å utvikle seg. La det være sagt, Jeg må korrigere litt, for det er kanskje noen observante eh, seere og lyttere som eh, vil arrestere meg. Jeg tror at eh, Finland er dobbel A pluss Reita fra standarden på oss. Men likevel Det er eh, fantastisk klima eh, for å utvikle selskapet. På de, på de nordiske, i de nordiske landene. Ja. Historisk sett har vi hatt en utrolig bra avkastning i alle de nordiske landene, om man har vært en langsiktig investerer. Men, men visst är det så här, vi skal legge litt fokus her på hvilke forskjellene og hvordan man kan nytte det. För I kortsiktig kan det jo være sånn at noen børser er litt mer sykliske, andre er litt mer defensive, og dette er noe som kan være bra som investerer å kjenne til. Ja. Og da er det jo sånn at uh, fall, vi har jo, uh, gjort, gjort klar en graf som, uh, som viser litt av det langsiktige perspektivet. Det er jo det at uh, børsutviklinga i de uh, nordiske landene har vært relativt lik ja. over tid. Nå, nå går vi seks år tilbake i denne grafen, men vi ser uh, på litt kortere sikt så er det store forskjeller. Og hvorfor er det store forskjeller? Og Det er jo, som du sier, Alexander, det er den uh, sektor... Komponeringa av de ulike børsene er forskjellige. Og da kan jeg jo bare si kort sagt, det er at I Danmark så er det veldig mye mer defensive sektorer. Og da er det jo helsesektoren spesielt som, som, som gjør den danske børsen defensiv. Mens f.eks. i Norge og Sverige så er det mye sykliske selskaper og sensitive eh, selskaper. Kan Vi ikke bare ta og redde ut det? Vi begynner med Norge, det er ditt hjemland. Du sier at det er litt mer sensitivt. Hva innebærer det som investerer at supersektoren er sensitiv? Ja, og det Det er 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 veldig viktig. De fleste er kjent, med, eller mange er jo kjent med at vi Vi deler inn selskapene på sektornivå. Og da er det gjerne 11 forskjellige delsektorer. Da har vi jo teknologi, vi har industri, vi har energi, vi har Utilities og så Men vi kan òg klassifisere disse 11 i tre eh, mer distinkte eh, sektorer. Det vi kaller for supersektorer. Og Da deler vi dem gjerne inn i en sensitiv del. Og Det er eh, sektorer som mer eller mindre beveger seg i takt med verdensøkonomien. Og Så har vi eh, en eh, supersektor som vi kaller for defensiv. Den inneholder eh, sektorer som eh, forsyning, eller utilities, helcare, og consumer defensive. Det er sektorer som gjerne klarer seg mye bedre enn andre når det går dårlig i verdensøkonomien, når det går dårlig på buerstaden. Og så har vi den siste supersektoren som vi kaller for syklisk. Og det er eh, sektorer som beveger seg gjerne mer når det går bra, eh, og eh, mindre, eh, eh, enda mer på nedsiden når det går dårlig. Og Da ser vi, da ser vi i alle fall, eh, på, på denne oppstillingen her, det er den norske, hvordan det ser det ut på den norske børsen. Den norske børsen har et stort innslag av sensitive selskaper. og Det er jo de som er innenfor energisektoren hovedsakelig. Da har vi jo Equinor som en stor eh, aktør. Det er en Old Medias tredje største selskap på de nordiske børsene. Og så har vi også en storsyklisk eh, Sy syklisk del, og det er, er, er knytta til, til finanssektoren. Og da er det jo DNB først og fremst som er nå den største eh, finans... Eh, eh, bank, da. Det. Så, det, tenker, så det betyr, ja, betyr Aleksander, jeg må bare fullføre. Det, det betyr at, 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 at når det plutselig går veldig bra i verdensøkonomien, så vet vi at den sykliske delen av aksjemarkedet skal gå mye bedre. Og Så skal selvfølgelig den sensitive delen følge på. Mens den defensive delen skal kanskje legge litt. Så så eh, når man man deler opp de her her det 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 er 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 generaliseringer, men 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 gir oss en, du, en overgripende bild. Og og skal jo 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 komme at at eh, vi, vi kjenner til til. den norske børsen som som både mye olje og kanskje i i mange generelt sett litt mindre, så at ikke er i indexet, det vanlige som man refererer til. Der er det just da... Både DNB på finanssektoren og Equinor på energisektoren. hva sier du da? Det... Når skal man ha eksponering mot Norge? Er det når vi vet at vi har god økonomisk eh, fart i ryggen? Ja, altså det betyr at når når stimulerer med lavere rente å å få få fart fart på økonomien, og når økonomien og begynner å få fart, sånn som man har fått nå de siste, siste årene, så skal du være i den norske børsen sånn generelt sett jeg vil jo bare legge til det du nevnte med sjømatsektoren. Ja, du har helt rett, men den sektoren som faktisk vokser mest, har vokst mest de siste 10-15 årene i Norge, det er nettopp sjømatsektoren. Så kanskje, Alexander, hvis vi tar opp dette temaet om 5-10 år, så vil det jo sette at sektorsammensetninga på norske børster endrer seg. Og det er det viktig som investor å følge med på. Men man skal jo også komme ihåg her at uh, på energisektoren, Equinor, uh, har jo hatt en fantastisk utvikling de siste årene. Uh, eller fremfor alt det siste året, og even så DNB, finanssektoren. Så de er jo fortsatt ganske store. Ja, men, definitivt. Men det er Norge. Om vi hopper over til Sverige, hva har slags type supersektor har vi? Det er vel rett lignende, ser det ut som. Litt mer det... og defensivt for jo... Det mest det vi kaller for modne eh, eh, landet når det kommer til, til børs og finans, er jo selvfølgelig den, s den, s den svenske børsen. Så der ser du at det er litt mer eh, jevnt fordelt på de ulike eh, supersektorene. Men det betyr at, eh, at den svenske børsen skal òg, som den norske, gjøre det bra når verdensøkonomien beveger seg eh, eh, fremover. Og det det er jo for vi ser det at Den sensitive delen med Industrials i spissen, den er stor uh, i, i Sverige. Og det samme er finanssektoren. Uh, den er også stor. Så, så det er òg en, en børs som, som vi forventer eller i alle fall jeg forventer, skal gjøre det bra i et klima sånn som nå, hvor vekstimpulsene er gode uh, på lik linje som, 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 som derfor den norske børsen i et sånt klima. Nej, men eh, Sverige gir en ganske bred spredning, iallfall på OMXS30-indeksen. Vi har legemiddelselskaper som Astra, men vi har også store industribolag som Atlas ABB. Mye finans. Swedbank, handelsbanken Nordea. Eh, sen vet vi ju, som kjenner til den svenske børsen, at det finnes mange andre. Men nå prater vi just om de store indeksene som man referert til, og der har vi en bra spredning i Sverige.

høyre i bildet, Så kan vi se hvordan den svenske børsen da har gjort seg eh, i kritiske perioder de siste seks årene. Og da vil jeg trekke frem eh, eh, fjerde kvartal 2018. Alexander, Du husker det at Donald Trump var jo president i USA, og han gikk i strupen på Kina eh. i, i den tida? Og da kan vi se hvordan gikk det gikk med den svenske børsen. Som analytiker vet jeg at når det blir uro, eller global eh, uro, dette var jo geopolitisk jord. Så vet jeg at den svenske, og, og den, den norske og den finske børsen skal kjenne det mye uh, uh, tøffere enn f.eks. Den, den danske børsen. Og det kan vi jo se her i, i diagrammet òg. Uh, den svenske børsen falt nokså kraftig i fjerde kvartal uh, to, 2018. Den ja, svenske børsen falt omtrent 15 under fjerde kvartal 2018. og Vi hopper tilbake til Norge. Ser vi at også der fulgte børsen 15 under det kvartalet. Og så har vi ju den här Q1 forrige året under covid-krasjen, der både svenske yeah. og norske børser fulgte. Skal vi, ska vi hoppe inn på Danmark og kikke? Der ser vi jo ganske tydelig om man ser ut til høyre her, så påvirker ikke covid-krasjen like det ikke q mye. Og Her ser man jo tydelig denne ideen som du har, av at Står under tider. Ja, og Det er jo den klare eh, sektorsammensetninga i Danmark altså som er tiltatt mot defensive sektorer. Da er det jo helsesektoren, eller healthcare, ja. som er, er størst. og det er jo Novo Nordisk, eh, Med Novo Nordic i spissen. Sånn at Det som er i, mitt alltså, tips eller råd, det er det at når det går dårlig eh, på, på, på børsene rundt om i verden, så skal han ikke nødvendigvis lete etter gode kjøp på sine hjemmemarkeder. Kanskje du kan ta en titt til andre børser, spesielt den danske børsen. For den forventer du skal gjøre det faktisk bedre under, under, når det er dårlige tider. Og dette her viser jo at så har vært tilfellet de, de siste seks årene. Och, och, men det er påminnelse. Sen ska man skal at Danske børsen har jo også veldig mye av den fornyelsebare energisektoren. Det er det som delvis har dratt her, har gjort at danske børser har hengt med uppåt en del. Nå når vi har hatt en viss tilbakeheng siste fire-fem eh, kvartalene. Ja, og Det er det som er så herlig, iallfall for mitt meg som analytiker, som følger dette eh, fra dag til dag og år måte til måte. År til år. Selskapet de er under utvikling. og det, det er som du sier, Ørsted, det var jo danskenes svar på Equinor. De gjorde jo en helomvending tilbake i 2015 eller noe sånt nå, hvor de avhender alt av fossilt eh, aktivitet i, i Nordsjøen og satsa utelukkende på, på grønn energi og havvind. Men de har jo da falt eh, de siste tolv månedene eh, etter å ha steget kraftig eh, for, eh, i, i flere år på rad. Så er det jo sånn, det er jo det som er hemmeligheten, Alexander, til syvende og sist. Det er det er at Har du tro på om et selskap vil være her om 10-15-20 år? Er de robuste nok? Har de nok tilløp av kapital? Kanskje Ørstet har det, eller Ørstet har jo mange store forutsetninger for å lykkes. Ja. Så, så det, det, det ligger i kortene at Ørstet vil, vil kanskje vil bli en større del av den danske indeksen lenger fram i tid enn den, den er i dag. Ja. Og og da da får man jo se, som sagt, danske børser er er mye defensivt i dag, men men hva det Det kommer å til en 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 gang. Det er en dynamisk eh, Om vi vi ser at Vestas den den typen av av bolag kanskje tar ennå større plass, ja, men da har vi en mer innslag av den her Sensitive. Jeg tenker vi avslutningsvis også skal kika på Finland. De skal vi ikke glemme. Av. På mange sett påminner det om den svenske børsen. Mye industri, mye finanssektor, men også en ganske bra spredning. Hva sier du, Roger? Ja, og her er her er det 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 tilten til det altså som som går på teknologi, jo jo jo, jo noe som kjennetegner Finland. Men vi ser jo det av de siste seks årene, så har jo, når det har vært det i, i så har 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 når i verdensøkonomien, også den børsen Slitt på lik linje som den svenske og den norske børsen. Men det, her, det er viktig det her at, at den sensitive delen vil jeg si at det er den som, som, som utmerker seg på den finske børsen. Og så kan jeg også, jeg er nødt til å trekke en parallell eh, til, til en historisk parallell. Når vi går og ser på de sensitive delsektorene, og da vil jeg først og fremst trekke fram eh, teknologi og energi. Det er jo To ting som, som, som vi trenger for å dra verden videre. Så historisk sett så har jo ikke de alltid gått i takt. Altså, vi har hatt lange perioder, flere, flere år, hvor, hvor den ene av de har gått veldig bra. Og så har vi hatt lange perioder hvor den andre har gått veldig bra. Sånn at nå har vi opplevd ti-tolv år hvor tech-sektoren har utviklet seg kjempesterkt. Og eh, historisk sett så, så, så ha, ha, har ikke det vært mulig å få til uten at uh, energisektoren kommer etter? Så det blir spennende å følge med på uh, frem i tid. Hvor, hvordan vil forholdet mellom energisektoren og teknologisektoren uh, utvikle seg? Og hva tror du da? Tror du du da? at de både skulle kunne gå positivt samtidig? Eller Eller er loppet kjørt kjørt, for teknologisektoren? Eller måske ikke være kjørt, så si, men vi kanskje ikke har samme kraftige tilvekst? Eller, hva, hva, hvor går tankene? Ja, for det første jeg prøver jeg å være mest mulig rasjonell. Se på historien og forstå hvorfor det må være sånn som, som det. Jeg har mest tro på energisektoren. Altså, verden tørster etter energi. Ja. Og, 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 og det er mange teksektorer der som er blitt en stor del av, spesielt SMP500, som vi må huske på. Ha det i bakhodet. Men, men i the long run tech er bra å ha. i Energi er bra å ha, i the long run, for ja. vi er avhengige av det, på godt og vondt. Ja, ja. Det er litt typisk norsk å si også, som sitter med en stor energisektor. Men det er helt ok. Jo, <laughs> jo. jo Men Men la det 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 jeg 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 sagt, for mitt stålset, jeg bruker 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 som analytiker, bruker jeg ikke så veldig mye tid tid på på norske eller nordiske markedet. mest børsene, og, og spesielt selskapet i, i USA. Men, jeg vil bare jo, som, av, avrunde det hele med, med at de nordiske børsene er, det, det er, I sum er det en verden i miniatyr. Ja. Utnytt det. Og, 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 og se over landegrensene eh, til, til, til gode investeringer. Spesielt når det står på som verst. Og det er òg noe som jeg eh, er, er veldig glad i å, å repetere til, til, til våre kunder. Det er at ikke bry deg om det som går bra. Ha fokus på når det går dårlig, hvordan skal du håndtere den situasjonen? Det er det du kan i utgangspunktet skille ut som, som investor in the long run. Ja, Ay, klok ord. være på på. og alert det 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 er litt mer skakige tider. Jeg Jeg tror også at det er avgjørende for å å en en langsiktig duktig og, ja, men jeg det du sier. Vi Vi har har verden i i miniatyr her i Norden. Vi har over 1500 bolag å velge på. Så Vi har mange fantastiske bolag, og har vi tydelige sektorer som man også kan nytte. Det vi har gått igjennom, de ulike landenes storindeks Hvordan de ut? hvilke typer av inndelinger i supersektorinndelingen, og nytter det for all del? Då. Roger, stort takk for at du kunne være med her og dele litt visdom. Ja, bare hyggelig. Og takk til dere som har tittet. Vi ses og høres igjen framover.